Hei, og velkommen til Bak scenen. Jeg heter Trond Harald Hansen, og i denne podcastserien skal jeg finne ut hva som skjer på baksiden av norsk showbiz-bransje. Enten det produsenter, skuespillere eller artister. Og i dagens episode så prater jeg med en jeg har hatt lyst til å prate med veldig lenge. Han hadde sin første opptreden på TV i en Fleksnes-episode. Siden ble han rikskjendis med Helmer og Sigurdsson, og siden den gang har han hatt en eventyrlig karriere både med TV, radio, scene og film, og ikke minst tegnefilm. Velkommen bak scenen. Her Anders Hatlund. Bak scenen med Trond Harald Hansen. Anders Hatlo, kjent fra både TV, radio, scene og film. Hvordan det alt sammen startet? Nei, det var moren min som reiste på sykehuset, og der ble jeg født ja. I 1947. Ja. Ja, begynte til og med før det, men det kan vi ikke ta her. Som involverte faren min nå da. Men nei, hvordan starter sånt? Jeg starter jo som en liten drøm da, en liten gutt som har en liten drøm. Liten gutt fra Larvik, og så vokser det, og så tar man initiativer som kanskje verden rundt ikke trodde, og så plutselig så kom jeg inn på teaterskolen og sånn, og så ja, da har jeg badet på seg. Skuespill, er det noe du alltid har hatt interesse for, helt siden du var liten? Ja, så, som sagt så kom jeg da fra Larvik, og der var jo Riksteater da, som besøkte av og til, og så fikk jeg lov til å være med etter hvert. Jeg også. Og så meldte interessen seg da. Men det var ikke noe skoleteater og sånt før langt opp i gymnasiet, og der da glemte jeg det meste andre og satset på teater. Så jeg har liksom aldri hatt noen andre drømmer. Jeg har aldri vært noen brandmann i meg liksom. Jeg synes det var veldig moro å kjøre traktor hos onkel min og sånn. Det synes jeg nok så. Men jeg er glad jeg ikke valgte bonde. Det kan jo om mulig være enda hardere. Ja, det kan du si. Ja. Ja. En av de første opptredene som du hadde på TV ja. Var i Fleksnes. Det stemmer. Det er ikke mange som husker, men det gjør jeg. Fleksnes hadde mistet TV sitt. Og jeg var da sønnen i huset under, altså i leiligheten under da. Så han, Rolf Resenund, hang etter beina i studio, husker jeg. Og så på TV opp ned i etasjen under. Ja. Og jeg husker at min mor og min yngste bror var i studio, og de var ute på norsk film, på JAR. Stilig. Ja. Hvordan var det, å spille med han? Jo, det har jeg gjort senere også, i andre sammenheng. Mm. Og vi var gode venner, vi. Absolutt. Men det var jo stort det. Jeg husker ikke når det kan ha vært, altså i 74, ja. Så, ja, du har sjekket det. Ja. Ja, det var ganske tidlig, tror jeg, i Fleksnes-serien. Ja, ja, det var det. Ja, det stemmer det. TV-bildet og hva folk tålte å se på TV, det var nok veldig, veldig mye mer annerledes enn det er i dag. Og som Helmer og Sigurdsson, var det noe revolusjonerende for, ja, for TV? Det skal jeg ikke, men det var revolusjonerende for meg da, som plutselig var rikskjendis på overnatta. Overnatta, ja. Fordi at det var jo, alle så på det, og den gangen så var alle, for det var jo bare en kanal som het NRK 1. Den het ikke NRK 1 en gang, den het bare NRK. Ja. Så det var helt spesielt. Så vi har, altså, når du snakker om ratinger og sånt, og sett av 700 000 og sånt, vi hadde jo 3 millioner vi da. Så det var gøy. Det er jo helt sinnssyke tall. Ja. Helt sinnssyke tall. Mm. Det var i 75. Ja. Ja. Det holdt jo på frem til 81. Ja. Vi spilte inn, jeg mener også at vi spilte inn, jeg husker det var 13 episoder eller et eller annet sånt nå. Okay. For vi måtte jo filme det. Ja. På en helt annen kostnad og en helt annen tidsbruk for å lage det. Men det var veldig moro det, altså. Det var en stor produksjon da. Ja, det var en relativt stor produksjon. For det er forskjell på å filme med film, eller ja? Ja, eller altså opptaksmulighetene nå er så mye enklere og for samme kvaliteten. Men der var det full film, ikke sant? Så det... Men det var spennende. Og det var liksom sånn nesten at vi fikk med Derek. Hvis du husker Derek, han går jo fremdeles, og det var nesten at vi var med i Derek, for det var sånn internasjonalt politiarbeid og sånn. Og det morsomme er jo at
vi begynte jo på det, altså hva heter det for noe? Observatorieterrasse? Nei, hva heter det for noe? Victoria-terrasse. Victoria-terrasse. Der begynte vi, og så gikk vi over til den nye politihuset på Grønland, så vi hadde jo da kontor der vi, noen år, med navn på døra. Åja. Og der sitter sønnen min nå, som er politijurist. Akkurat. Jurist, så. Det er jo stilig da. Ja, det er det. Så nå var det. Og så har jeg vært med da siden også som politi i Olsenbanden senior og junior. Hvordan var innspillingen av Helmer og Sigurdsson da? Gjorde dere mange episoder? Ja, vi gjorde vel, jeg tror vi gjorde 13 eller et eller annet sånt noen episoder. Men det tok jo lang tid, så vi var over 6 år, eller sånn, fra 75 til 81. Så det var moro det, absolutt. Noen og jeg husker jo en eller annen gang vi skulle begynne, så var det jo regn og Hollywood. Når vi kom inn i gården der, i bakgården, skulle starte filmingen, så var det 20 kameraer som gnistret mot deg. Og da følte du deg litt som stjerne, må jeg innrømme. Og så vi måtte passe på å ha bakkekotenakten, da. Det har vi jo klart, selvfølgelig. Ja, for når NRK drar i gang med stort apparat, så er det ganske ja da, det er, heftig det. Ja, det er det. Og det var som sagt det første liksom, store serien de hadde på NRK, og den serien skulle alle se. Jeg husker en gang jeg kjørte gjennom byen her, og skulle hjem hadde vært et eller annet sted, og visste at den var på, den episoden, da var det var ikke en bil i gata. Det var helt, yes. Ja, det var helt, det er helt, var helt annerledes hvertfall enn nå. Ja, det er ikke så lenge siden jeg så 9-time-mordet. Neida. Det var vel en av de første. 9-time-mordet var vel den første. 3 episoder. Ja. Du sa det jo selv i stad, du har gjort politi senere, både i Olsenbanden og Olsenbanden junior, i siste stikk. Ja, i siste stikk senior, og så ble vi da overført til junior. Så Sverre Vilberg, som var Hermansen i Olsenbanden, var jo da egentlig min sønn. Fordi at alle disse juniorene, det var jo Olsenbanden, og det er jo Hermansen også. Hvordan var det å liksom få yngre den Olsenbandens gang? Og vi har jo altså gjennom årene produsert mer film i meter og minutter enn seniorgjengen gjorde. For vi gjorde jo en hel julekalender også, vet du. Så hadde vi vel 6 filmer eller et eller annet sånt da. Så det var veldig gøy. Veldig intensivt det også, på veldig, veldig ja. Få år. Ja, det var det. Og så måtte vi jo stadigvæk bytte disse her juniorene, for de ble jo lange slamper. Ikke sant? Og det var ikke like charmerende når disse juniorene var 1,90 og var sånn ungdomsforbrytere. Det var liksom nei, ikke. det har ikke samme effekten, nei, kan du si. Jeg har gjort en del på scenen også. Ja, hva er høydepunktene der? Ja, hva er høydepunktene? Det vet man aldri. Det var en eldre kollega som sa til meg en gang at hvis du kan telle de forestillingene du har liksom, er stolt av på en hånd gjennom en karriere, så er du heldig. Og jeg synes vel at jeg kan minst det, altså, for jeg har vært veldig heldig med masse ting. Og det er klart at vi spilte jo Johannes Joner og jeg, så spilte vi jo Møren og Vepp bort på Sentralteatret her. Og den over flere år, vi spilte over 200 forestillinger av den, bare vi to. Det var et høydepunkt. Og så er jo Cabaret nå aktuelt på Oslo Nye igjen, og der spilte jeg jo. Fikk kritikerprisen da, for å bare ha nevnt det. Det er jo et høydepunkt. Og så har jeg hatt masse før det også, og etter det forhåpentligvis også. Så akkurat nå, for to siste årene, så har jeg vært i Sverige og spilt. Det er moro. Leilighet der da, eller reiser over? Nei, da har vi bodd på hotell. Mm. Men jeg har snakket med hotellet, så har jeg fått samme rommet da, så det føles litt som leilighet. Det blir jo som en leilighet da, ja. Komme tilbake igjen. Nei, så jeg har spilt både i Göteborg, og i Malmö og Stockholm. Så det er litt morsomt. Ja. Ja. Men føler man at man kanskje i gåsetegn offrer mye som underholdningsmann og skuespiller? Ja, det er sikkert masse mennesker som føler det om seg selv og sin egen. For skal du ha en karriere, så må du offre noe. Du er nødt til å satse. Og det er klart, en skuespiller som ikke gjør det, vil nok heller ikke. Altså, jeg tror det syns veldig godt, hvis ikke du er 100%.
Nå går jeg ikke så langt som Bergman i sin tid gjorde, for han sa det at en skuespiller burde ikke ha familie, han burde ikke ha et hus, han burde ikke ha noen ting, for han burde bare konsentrere seg om film eller teater. Og på det nivået, ja. Ja, og det er klart at så langt går jeg ikke, men det er nok, man offrer nok noe for det at for teater nødvendigvis er jo da på kvelden, når alle mennesker har fri, og det der å være hjemme nå, kjenner jeg jo at det er veldig hyggelig, altså. Og der har jo det gått små barn inn og store barn ut, uten at de har liksom fått med alt. Mm. Det er jo et offer på en måte, føler jeg. Men heldigvis så har jeg god kontakt med dem nå, da, så, og barnebarna, så ta det igjen på dem. Ikke sant? Ja. Det er noen da, som er redde publikum, og noen elsker dem. Hva gjør du? Jeg elsker publikum, det er ikke noe tvil om. Spørsmålet om det er den andre veien også, det må man jo bare håpe. Men det er klart, fallhøyden er jo stor når du går inn på en scene for at du feiler, og det er jo den feilingen, det at du kan feile, som er så grusom å tenke på. Men etter å ha spilt den Myren av Veppen og sånt, hvor hele poenget var å feile på en måte, så har man jo liksom funnet teknikker som gjør at det er jo ikke all verden, og det er jo ikke verdens undergang om du glemmer teksten. Det er bare å snakke om hvordan håndterer du den feilen. Det er det som er kanskje skiller Clinton fra veten. Altså det, og det er moro da. For jeg husker for eksempel fra Cabaret da, han konferansieren jeg spilte, han var jo en liten homsete gnom, og så ble det knust et glass på scenen, og vi skulle inn og danse. Så jeg fikk tak i en soppkost, fort. Mm. Og så gikk jeg inn, jeg skulle egentlig inn også, så gikk jeg inn, og så sopte jeg, det tok god tid, og sopte alt glasskår og sånn, for folk skulle komme inn og danse barbeint. Og sånn, og sånn, og sånn. Og så, det tok sikkert 2 minutter, så ga jeg den kosten videre til noen bak der, og så sa jeg til publikum, ja, er man soper, så er man soper. Og det ble jo veldig suksess. Ja, ja, ja. Det er sånne, et litt sånn øyeblikk som jeg er veldig stolt av, egentlig. Ja. Improvisering på høyt nivå. Ja, det var veldig... Og den ideen kom bare sånn pang. Ja. Og i Myren av Veppen, som sagt, så var det, jo, det var jo noe av poenget, da, så det var jo veldig morsomt. Når vi håndterte det ordentlig. Ja. Men skjer det ofte at ting låser seg når man stopper opp? Nei, altså ofte. Det kommer an på... Hva du mener med ofte? Nei, altså jeg går jo gjennom teksten min hver eneste gang før forestilling, sånn at den er frisk på en måte, og løypa er lagt og sånn. Så jeg vil ikke si det ofte. Jeg tror ikke jeg har brukt suffløse eller suffler veldig mye i mitt liv. Men det, du merker det nå når du blir litt eldre, da, at du kanskje liksom spøker litt mer for at... Tenk hvis jeg glemmer det, liksom. Men jeg har jo nå spilt i Sverige, og der måtte jeg jo lære alt på svensk. Og der er det ikke så lett å improvisere på et fremmed språk. Så, og det gikk tålig bra. Jeg tror ikke det var mange ganger jeg glemte hva jeg skulle si. Og hvis jeg gjorde det, så, ikke sant, så var jeg jo blant gode kolleger, og så, det ordnet seg. Ja. Du var jo med i starten av Hotel Cæsar. Jeg regner med at manus... Lesing der også har bidratt til at man kanskje lærer seg litt andre måter å huske på, ettersom det er så mye. Ja, men mye tekst har jeg alltid hatt, holdt jeg på å si, på teater også. Og jeg var jo ikke mer med på Cæsar enn 144 episoder eller sånn. Det var bare så vidt innom. Mm-hmm. Jeg jobbet et par år, tror jeg. 3000 og nå, så det. Ja, ja. Og så har jeg også hatt regi på 5. Ja, nei, altså du er nødt til å finne metoder å lære tekst på, hvordan du lærer tekst på, for det kan være forskjellige måter. Men som regel så settes det jo inn i sammenhenger. Det er ikke bare ord og setninger, det er jo tanker og sånt noe. Så hvis den teksten er god, så er det jo lettere å lære. Jeg synes jeg er inne på Hotel Cæsar da. Ja. Hvordan var den? Jeg synes det var veldig bra, og du lærer veldig mye i en sånn sammenheng, for det skal gå så fort, det er så store mengder. Vi begynte jo tidlig om morgenen 7:00, og første opptak var 8:00, og siste var 5:00, og så gikk det jo liksom hele dagen, så hadde du 1 time på midten hvor du hadde pause. Mm.
Eller så gikk du fra scene til scene til scene, og det var jo ofte ikke sammenheng mellom de scenene, for det var bare kanskje i samme miljø, samme kontor, eller samme hus, eller du var ute. Så det var liksom fra 5 forskjellige episoder. Så du lærer veldig mye av det, altså. Men der du lærer yrket mest og best, det er nok på teatret foran et publikum. Derfor så har jeg alltid liksom sagt det, at teatret er utgangspunktet. Det er ikke så lett å komme liksom fra film og til teatret. For da, det er hele omvendt, eller? Ja, omvendt, tror jeg, absolutt. Så moderhuset er teatret. Hotel Cæsar var jo revolusjonerende for sin tid. Absolutt. Folk hadde jo aldri opplevd noe sånt før. Nei. 5 dager hver uke. 5 dager hver uke. Hvordan var responsen fra seere og menigmann? Det som er TV, forskjellen på TV og teater, er jo at folk lever seg sånn inn i TV, at de tror at du er sånn. Jeg kjenner jo Toralf Maurstad veldig godt, og vi har jo kjent hverandre lenger enn Hotel Cæsar. Men jeg var jo hans motstander i Hotel Cæsar, og vi var ute og spilte golf for eksempel. Da var folk sånn, kan dere spille golf sammen? Fordi de trodde liksom at vi var uvenner. Men det ville aldri vært sånn på teatret selvfølgelig. Nei. Men på TV er det sånn. Er det på grunn av at dette er så, eller altså, du blir så veldig eksponert da, ja, om at du som slipper inn som Harald Hildring, dag etter dag etter dag, ja, at man liksom får det inntrykk at dette at er jo er sånn, ja. Det er klart det. Men jeg kan forsikre at det er ikke sånn. Det er bra. Men det er vel også litt artig da, å leve ut den, og være litt jævlig. Det er klart at sånne drittsekker og skurker på film og TV og også på teater er som regel veldig gode roller. Og det er deilig å få lov til å eksponere det, som du sier. Den siden av, det er klart. Og jeg har hatt sånne roller før og senere også. Mm. Særlig på teatret da. Får du lov til å eksperimentere med det her selv, eller er dette fastsatt hvordan du skal være, eller kan du leke? Det er jo din tolkning, så du tolker det, og så får du selvfølgelig input fra situasjonene og fra instruktøren selvfølgelig, at du gjør sånn og sånn og sånn, og så kan du være, det er jo samarbeid, og så kan du bryne deg opp mot det, og så kan du være enig og uenig, og sånn er det å arbeide. Det er jo det som er moro, men det som vi pleier å si da, særlig når vi er instruktører, det er at vi ser deg utenifra, og det kan ikke du klare selv, derfor må du stole på meg. Og noen instruktører stoler du mer på enn andre, selvfølgelig. Du har jo instruert veldig mye tegnefilm. Ja, det har jeg. Der har jo liksom forskjellen på det, er jo at du har en amerikansk master stemme bak, som hjelper deg liksom. Mm. Men det skal gjøres det også. Ja. Men den oversetting av tegnefilm, det har holdt på med siden, eller instruksjon, og da legger på nye stemmesette. Ja. Ja. Og oversettelse. Og oversettelse, ja. Har holdt på med siden 80-tallet en gang. Ja, ja, kanskje før også. Jeg husker ikke, men det har du sikkert mer greie på. Jeg tror 1985, men jeg er ikke sikker. Nei, jeg tror nok det er før det. Ja. Ja. Men den utviklingen på den tekniske siden gjør jo at det er mye enklere å oversette ting i dag enn det var da. Ja. Hvordan foregikk det her da? Nei, altså, det var som du sier en helt annen teknikk. Det var kvartomsbånd, og det var breiebånd, og det var liksom helt annerledes enn det vi har i dag, hvor du bare trykker på knapper og kan delete, og det er også mye, mye enklere. Så det var mer jobb, det tok mer tid, og gjorde du en feil, så måtte du liksom begynne å kaste bort 2 minutter, for du måtte ta det om igjen. Og så var vi jo flere i studio, og litt sånn forskjellig. Nå er det jo en og en. Gjennom 3 filmer, så har du vært en fugl, eller opp til flere fugler. Ja. Hva er det for noe med deg og fugler? Det vet jeg ikke. Helt tilfeldig? Nei, det var vel. Altså, alle stemmeprøver ble jo sendt til Hollywood, og så ble det godtatt. Og da er det vel noe med dem der borte da, som hører at jeg er en fugl. Jeg vet ikke, men det er mange, jeg har vært masse fugler, altså, det må jeg innrømme. Ja. Så det er jo moro. Opplever du barn som et mer takknemlig publikum? Barn er veldig kritiske, og å spille for barn er
utrolig inspirerende, for det at hvis du ikke treffer, så bommer du noe så voldsomt. Så jeg har jo vært på Nationaltheater i mange år også, og så husker jeg vi spilte Brødrene Løvehjerte. Og jeg var jo da Tengels slemmeste mann, som skulle arrestere da Kavring av broren. Så, og så var scenografien slik at jeg red på en trehest, altså en pinne med hodet på, over Nationaltheatrets scene, som slem kriger. Og salen var full av barn, og så red jeg over scenen, og så setter jeg hesten fra meg, og så arresterer jeg, får jeg mine menn til å arrestere disse to guttene, og så river vi ut igjen. Og så jeg kommer nesten over på den andre siden, så merker jeg at jeg har glemt den trehesten. Og så må jeg da gå tilbake og hente den hesten, og så rive ut. Og du vet, den der blandingen der, med barn som hater deg, og alt det der dumme som går om hodet igjen, der, nei, det var ubetalelig. Det vet du. Ja. Ettersom du har holdt på med tegnefilm i så mange år, merker du noe av den generasjonen som begynner å bli 30 år i dag, og som får unger selv, som liksom... Ja da. Ja, det husker jo, deg ifra da? De kommer jo bort og sier takk for at du har vært barnevakt og sånn. Det er jo det er mange som husker min stemme gjennom tegnefilmer. Mm. Det er det. Og jeg husker vi spilte Olsenbanden oppe på Kongsberg en gang, og da så vi der, og så kom liksom de ansattes barn og koner og sånn der opp, og så... Og så var det noen som fortalte at jeg var stemmen i pigvinene, altså Skipper pigvinene. Og da kom kameraene opp, skjønner du, og da var det, for det var fantastisk, det synes alle var, så da sto Hermansen og Holm der da. Men det de tok bildet av var Skipper da. Ja. Det er tydelig at det går igjennom hjem hos men mange. Men pigvinene er jo rå. Ja da, de er veldig morsomme. Veldig morsomme rolle å ha. Det var også en ful. Ja, det er jo også en ful, ja. Men de andre fulene er jo blant annet i Løvenes konge og Aladdin. Og ja. Og to stykker i... Og i Mermaid. Guin. Mermaid, ja. Mm. Moka der. Ja. Mm-hmm. Og så er det to stykker i Gurin med rumpa. Ja, den hadde jeg jo da en instruksjon på. Papegøye, ja. Mm. Og så skrek etter Valium. Hæ? Ja, Valium! Ja, det stemmer det. Skreik etter Valium. Og så var det nede i Bernhold og Bianca. De fløy jo med en eller annen sånn... Hva heter den fuglen da? Falk? Nei, ikke falk, men sånn, med sånn nebb. Altså sånn, ja, nei, jeg vet ikke. Nei, den spilte jeg. Det var sånn jumbo i et sølvspån. Mm. Morsomt. Men instruksjonen på... Gurin med revrumpa. Ja. Der også var det et A-lag med skuespillere ja da, innom. Venke Foss og. Ja da. Det var jo en engel selv glad. Ja. Det var veldig moro det. Var det enkelt å få sånn type skuespillere til tegnefilm da? Nei, altså jeg husker en gang vi gjorde Skjønnheten og Udyret, Beauty and the Beast. Og så ringte jeg til Venke Foss, som jeg har jobbet med mange ganger på så nye. Har du lyst på en rolle i en tegnefilm? Åh, nei, Gud, Anders, jeg har gjort så mye sånne ting, og jeg har gjort alt. Har du vært tepottet noen gang, sa jeg. Nei, Gud, det har jeg ikke, det har jeg lyst til. Og dermed så fikk jeg henne med da, som tepottet. Og det var litt moro. Vær stille. Ja. Som tepottet, ja. Faktisk. Du har også gjort en del radioteater. Ja, det... Det er jo noe som heter radioteater også, ja. Det synes jeg er veldig fint å høre på. Er det like fint å spille? Altså, jeg må si at jeg alltid synes at det er spennende med radioteater. For jeg synes det appellerer sånn til fantasien, og bildene er best på radio, heter det jo. Og det er det, ja, men meg veldig ofte. Jeg hørte radioteater for første gang da jeg var 13-14 år. Mm-hmm. Og det var et stykke du var med i. Okay. Det gikk da i reprise og het «En fremmed i min grav». Det er kanskje litt spesielt for en 14-åring og synes dette er veldig interessant, men, ja. jeg synes det var ja. Veldig spennende. Ja. For det får jo også fantasien i sving, da. Jeg sverget på at jeg aldri skulle nevne det for noen. Jeg kan nevne det for deg, da. At jeg satt i bilen en gang. Og så, ikke sant, det kommer jo sånne repriser av og til, da. Og vanligvis så spiller jo jeg på bokmål, og så hørte jeg på et
stykke om noen guder og noe sånt nå, som var på nynorsk. Og så hørte jeg en stemme som jeg tenkte, han var egentlig jævlig god. Veldig bra altså. Kjemper du på hvem det er? Og så var det jeg selv som snakket nynorsk. Så tenkte jeg, det her må jeg aldri si til noen. Hadde du glemt det da, eller? Ja, for det var så lenge siden, ikke sant? Så gjør jeg ganske mange ting, så kan det hende at du glemmer det. Og det hadde jeg da glemt. Og satt sikkert og tenkte på noe annet. Han var flink, han. Ja, han var god, altså. Ja. Stilig. Ja. Men det å spille i en hørespill, det er jo noe helt annet enn å spille på teater. Hvordan er det den prosessen foregår? Nei, den foregår jo for så vidt ganske enkelt at du får et manus, og så spiller du inn, har du en instruktør, og så spiller du inn de episodene. Nå er det lenge siden jeg har vært i radioteatret, for det er vel ikke så mye som foregår der nå. Nei, jeg tror de har kuttet ned veldig mye. Jeg tror det er om én produksjon i året, eller noe sånt. Ja, noe sånt. Så den gangen var jo en inspesient da, som gikk og laget lyder og dører og sånt. Og i studio oppe i NRK så sto jo alle disse gamle bildørene og dørene som knirket og trappene. Og, ja. Jeg var der for to uker siden på sånn omvisning, og det var jo kjempegøy å liksom se det studio med så mye historie. Ja. Og den trappa, som du sier, som er delt i tre. Med steintrapp og tretrapp, og, ja, i tre, ja, stemmer det. Og da fikk vi jo greie på også, det er litt morsomt da, vet du hva som ligner mest på en hammer som går gjennom et hode, som blir slått i et hode? Det er, vi laget jo krim der også. Det er hammer som går gjennom et kålhue. Akkurat! Det er den samme lyden, sa han. Uten at jeg vet hvorfor han visste det, men... Vi ble jo fortalt det at lyden av peis, den lagde man med å gni en sånn tepose. Ja. Mm. Så det er mye ja. Juks. Ja da, men det er mye som appellerer til fantasien, og det er jo fint. Så det er ikke noe moro hvis du sitter og tenker, oi, nå er det en tepose de gnir mot mikrofonen, men da tenker du, det er peis. Mm. Ja. Og det er også det man skal gjøre. Ja. Du spilte også i noen filmer med Vam og Vennerød, ja. Og en film som jeg også så for ikke så veldig lenge siden, kom i 1989, Bryllupsfesten. Ja. Fortell litt om den. Ja, nei, det var morsomt, og det som var liksom spesielt da, det var at vi skulle spille med Ernst-Hugo Jærgaard, en stor skuespiller. Så hver morgen så møtte jeg jo Ernst-Hugo Jærgaard da, det var litt stas, det må jeg si. Og så, vi hadde jo et stort bord med, hvor vi spiste hummer, og det er, hummer er jo godt. Men i film så er det jo slik, er det jo sånn at det heter, altså det må være kontinuitet i bildet. Sånn at vi ble jo ikke ferdig med hele den middagsscenen, så dagen etterpå så måtte ingen røre bordet, og så måtte dagen etterpå så kom vi jo, og da lå alt sånn som det lå dagen før. Og du vet, på fjerde, femte dagen så er jo ikke sånne hummerskall noe særlig lekkert da. Så, og det var varm sommer, så det lukta ganske annerledes enn man kan tenke seg. Æsj. Ja. Selve huset, ja. Det er jo samme huset som ble brukt i filmen Drømmeslottet. Ja. Og dere spilte også inn alt utenfor og i det huset. Ja. Det er vel ikke helt vanlig? Nei, de hadde nok sin måte å gjøre det på, som var litt moderne og sånn. For vanligvis så bruker man jo et studio, selvfølgelig, som er en omkostning ekstra. Så de var flinke sånn. Mm. Veldig stilig, men samtidig veldig spesiell film også. Ja, men også veldig mange kjente med. Men jeg, ja, visst var det det. Jeg har ikke sett disse filmene på mange år. Det bør du gjøre. Ja, det er ja, kanskje. Å skamme deg, eller? Ja, nei. Nei da, det var en spesiell, herre min Gud, det var en spesiell tid det der altså. Og de gutta var virkelig driftige. Jeg synes de var flinke, spesielle, men ja, ikke sikkert de hadde gått hjem i dag, men... De lagde vel omtrent en film hvert eneste år, de? Ja da, Satsa hus og hjem, og de var virkelig driftige. Satsa hus og hjem, det er ikke så mange som Nei, driver med lenger. Nei, men det var nok en del som gjorde det den gangen, altså, for dette koster jo penger, og de må og låne penger, de må jo ha garanti, og så videre. Så det har ikke vært så lett å lage film i Norge. Jeg sier ikke at det er lett å lage film helt tatt, men det er nok... ordninger etter hvert som gjør det litt enklere kanskje, jeg vet ikke.
Hvilken film er den filmen du synes har vært finest å være med i? Det som på en måte, ja, det tåler vel nesten ikke gjensyn dere, men jeg synes jo liksom Helmer og Sigurdsson var ordentlig gjort på en måte. Ellers så tøker jeg jo liksom klassifisere disse filmene. Nå ligger jo alle de ute på nettarkivet til NRK. Alt, okay. Alt med Helmer og Sigurdsson. Ja, men filmer da, hvor ligger de igjen? Spillefilmer tror jeg nok du skal slite med å finne, men akkurat de Helmer og Sigurdsson-episodene og filmene... Eller det, og TV-teater også kanskje? For jeg har TV-teater ligger der. Radioteater også. Ja. Jeg skryter ofte av arkivet til NRK, for det synes jeg er blitt veldig, veldig bra. De har begynt å legge ut alt som ble utgitt, eller som er sendt fra starten til og med 1997. Ja, men det er bra altså. Ja. Så der satt jeg blant annet en kveld og så på Aksjemordet. Ja, der var jeg også med. Der var du også med. Ja, men ble jeg ikke... Du ble overkjørt ned på kaja nede i Oslo. Du. Ganske tidlig. Mm-hmm. Stemmer det. Brutalt. Ja, Bjørn Floberg, tror jeg. Ja, han var i hvert fall med. Ja. Jeg husker ikke om det var... Jo, eller jeg tror det kanskje... Men der var en historie, da akkurat det... Han brukte jo... Terje Merli var jo instruktør, og han brukte altså en dress som var min dress da. Og inni det så hadde han en griseskrott. For at det skulle se så naturlig som mulig. Jeg vet ikke om han tenkte på meg som gris, men det hadde noe med liksom, substansen inni den resten å gjøre. Og så da den traileren kom og kjørte over den griseskrotten da, så var det en bil som stoppet, og ut kom det to sykepleierske som sa, vi er sykepleierske, vi skal ha det med ro. Så det så veldig naturlig ut da, tydeligvis. Ja. Stilig. Ja. Men er det mye sånn, eller selvfølgelig er det jo det, men er det noe, juks ifra TV og film du har lyst til å... Ja, så filmtriks har vi jo hørt om, så det er klart det finnes. Hemmelighet, det er jo ikke noe hemmelighet det. Nei, det må det jo være det, og stuntmenn og alt sånt nå. Jeg husker vi hadde en stuntmann en gang i Helmer og Sigurdsson, var vel det som hadde gjort et eller annet stunt for en eller annen film, så han gikk på krykker. Han hadde knust begge helene, tror jeg. Men han var stuntmann for oss, og da kastet han krykkene, og så løp han og kastet seg ut over en veranda og ned på en svær haug med kasser og hva det var for noe. Så det er veldig... Vi står på. Ja, det er arbeidsmoral. Ja. Ja, altså filmtriks. Jeg husker jo at i Olsenmannen junior så skulle jo Hermansen og Holm, altså Olsenmannen junior på sirkus, så var vi oppe på en trampoline. Og da var det to stuntmenn, ordentlige akrobater da, fra et eller annet sirkus i Østeuropa, som var... Men da måtte vi jo henge opp under taket og sånn. Det var... Ja, det var ikke noe farlig, tror jeg, med for helsa, men vi måtte jo... Det kilte litt. Det kilte litt. Ja. Det gjorde det, faktisk. Men var det ofte at man gjorde stønta før? Eller at man gjorde stønta selv før? Ja, det kommer an på støntet, selvfølgelig. Men du kan jo tenke deg, hvis en produsent har en film som koster masse penger, og du har en svær rolle, så kan ikke han risikere at det går ut om helsa. Så det var vel ting du ikke fikk lov til, rett og slett. Mm. Mm-hmm. Men jeg tror liksom, hvis du går veldig langt tilbake i amerikansk stumfilm og sånn, så var det nok en del som tok stuntene selv. Jeg vet jo at Olsen-banden gjorde jo en del selv. Arve Oppsal ble jo senket ned i sjøen og litt av hvert da. Ja, og den der bilknuser... Bilpressa, ja. Ja, bilpressa. Den har jeg hørt både fra Arve Oppsal og andre. At det var helt ekte. Det gikk et skritt fram, og så gikk den ned. Og tok du ikke det skrittet da, så... Synd for deg. Ja, da var det ikke liksom å ta det om igjen. Noen sekunder før det så ble jo hunden til han som eide dette her i sted. Ja, han påstår det, han Arve Oppsal, han påstår det, at den ble skutt for den forstyrret opptaket. Brutalt. Ja, men om det var sånn, det vet jeg ikke, men jeg har ingen grunn til å tro at det ikke var sånn, liksom. Det kan da hende det. I tillegg til det så har du også bidratt i både mot i brøstet i hele to forskjellige roller. Du var leketøyselger eller noe sånt. Ja, jeg hadde reisende i prompeputer og hva det var for noe, husker jeg.
med påsatte tenner. Mm. Ja, morsomt. Spille farser i hele tatt, det er veldig morsomt. Men det er en balanse det også. Man kan gå for langt, for da kan det bli maste. Men å finne den balansen, det er jo ikke sikkert man klarer det bestandig, men det er veldig morsomt å spille farse og komedie. Et helt annet energinivå. Ja, du er nødt til å ha det. Jeg husker jeg spilte i, fordi det var en som var syk i Sverige i sommer, og da skulle du spille en komedie da, farse. Og de skuespillere der var ikke helt, de hadde ikke helt funnet tonen og tempo og sånn. For de var litt sånn analytikere, de skulle analysere og sånn og sånn, og så kom jeg inn, og så sier han, Klas Mannberg da, som spilte hovedrollen, nå bare kjør, gjør akkurat sånn som du føler. Og jeg synes det var litt hyggelig da, å kunne konstatere at stykket ble 35 minutter kortere. Og det var bare energinivået. Som ble økt? Ja, og det var litt morsomt. For det er, du er nødt til å ha det på en helt annet. Og det er noe annerledes på teater enn på film også det da, men det er klart du må ligge foran publikum. Og hvis de ligger foran deg, så somner du jo. De må ikke vite hva du skal gjøre. Det er jo overraskelsen hele tiden som gjør det morsomt. Men etter å holde på så mange år, hvis du ser tilbake igjen, hva er det fineste du har vært med på? Nei, det må jo være å få barn og barnebarn. Men det var vel ikke det som var spørsmålet, kanskje. Men det er også med. Ja. Mm. Ellers så er det klart at jeg føler vel at jeg har vært veldig heldig, at jeg har jobbet veldig mye, og derfor blir liksom overgangen fra, for nå er jeg liksom ikke ut av det, men jeg er ikke ansatt noe sted, liksom den der, det blir en veldig, kan fort bli oppstå et tomrom, som man ikke er vant til. Men jeg tar det egentlig bare som en sånn hvileskjær, for jeg har jo masse å gjøre, og skal ned til Fredrikstad i sommer og spille Shakespeare, så jeg har nok å gjøre. Skal vel sikkert også på Oslo Nye Teater avskjedsforestilling, for jeg blir jo rundere år i år, hvis jeg er så heldig. Men liksom variasjonen og det at man har fått så mange oppdrag gjør at man er ganske stolt av denne karrieren min. Det synes jeg nok jeg kan være. Det må være lov. Ja, sier ikke så mange, men nei, så får vi jo si at det viktigste nå er jo å beholde helsa og sånn, og så har vi 6 barnebarn som vi koser oss med, og ja, så vi har det egentlig veldig fint. Nå som du er selvstendig, da, er man da mer oppmerksom på å skaffe seg jobber, eller kommer de... Altså, jeg gjør ikke så veldig mye for å skaffe meg jobber, men det kommer jo heldigvis noen. Og så har jeg jo 4 stjerners middag som nå går på 9. sesongen, og skal også ha en 10. sesong, i hvert fall. Og det er jo veldig morsomt. Og så ringer jeg heldigvis telefoner senest i går kveld, som jeg akkurat nå har gjort en sånn liten jobb. Og så, ja, i morgen skal jeg gjøre noe, fredag skal jeg gjøre noe. Så blir jeg bra. Ja. Mm-hmm. Regner med det blir litt ekstra oppmerksomhet med 4 stjerners middag. Ja, du har jo en sånn artig innspill der. Ja, mm-hmm. Det går jo hver kveld på TV Norge. Ja. Du, jeg synes det var kjempehyggelig at du hadde tid til å stikke inn. Det var veldig hyggelig å være her. Du har ikke stilt noen farlige spørsmål, så vidt jeg kan skjønne. Nei. Og så har ikke jeg svart så gærent. Nei, jeg synes ikke du har svart så gærent heller. Nei. Og farlige spørsmål, det tenker jeg at det kan vi ta en annen gang. Det kan vi ta en annen gang. Mm. Det var min prat med Anders Hatlo. Bak scenen er ferdig for denne gang. Tusen takk for at du har hørt på Bak scenen, podcasten som tar deg med på baksiden av norsk showbiz-bransje. Jeg heter Trond Harald Hansen. Om en uke, helt ny episode, da kommer Britt Elisabeth Hågensli på besøk. Og det jeg ikke hadde tenkt på var at når jeg først datt i vannet, det var 4 grader vi hadde tatt opp i stilla opp og frysja der. 4 grader, ikke sant, i vannet, og liksom, det var skikkelig vinter. Så gikk jeg jo rett i bånd. Altså, jeg gikk jo med den mohairgenseren og de gummistøvlene. Ja. Og da var det veldig... Og da tenkte jeg, guri, nå drukner jeg morgenen. Adjø.